got all that money, better get that paper. Someone hop into this. Thank you.
Maybe. Du slår dig alla i den här luggen. Stefan har ikke en bøk. Åh, jeg gikk litt i mitt på seg da. Ha, så ikke mer på igjen. Åh, ikke mer på igjen. Det er ikke tullig. Kan jeg ta tre stykker? Og stilkiller de. Og så teamer de. Ok, har de ikke hatt. Nå er det en. To. Dead. Og crack. Og så dine. Hva skjer? Hvorfor er alle på trynet mitt? What? Jeg bare flytter.